And hello. And hello, henger seg på ledende 5 Lucky I Am. Bjørnes stikker rundt den siste svingen her med 5 Lucky I Am. Inn på oppløp med ledende 5 Lucky I Am. Bakfra forsøker en hello. Ut i banen og 2 Victor Sete. Men der fremme er det Bjørnes. Bjørnes har satsa alt på et kort her. Med 5 Lucky I Am. 5 Lucky I Am. Vinner foran en bra avsluttende 4. Jero Bear.